Hallo! Hei. Hei! Hei, Aurelia. Takk for sist. Det er hyggelig å se deg igjen. Tusen takk. Altså, vi satt og mimret over den magiske tilstanden vi kom inn i når du spilte for oss sist. Det er jo helt sånn... Vi forsvinner inn i en annen verden. Mm. Så lurte jeg på, når du spiller, forsvinner du inn i en annen verden? Når du spiller? Jeg er i min hemmelige hage. I din hemmelige som hage? Som jeg har inne i hodet mitt. Ikke sant? Åh, det er sikkert veldig vakkert. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk, Aurelia. Tusen takk. Det var veldig nydelig denne gangen også. Og så går du inn i den verden, så spiller du nydelig. Og så kommer jeg ikke over at du er 14 år og spiller altså så bra til å være 14 år. Jeg skjønner det. Skjønner ikke? Takk. Dette var nydelig å høre, beroligende for å høre. Du kunne høre salen var stille. Jeg var stille. Vi var så fokusert på deg. Tusen hjertelig takk. Tusen takk. Det jeg kan si med en gang er at du har i hvert fall gjort at jeg har lyst på mer harpe i livet mitt på daglig basis. Når det er sagt, så har du veldig mye med hvilket stykke man tar med seg og framfører, uansett hvilket instrument man har. Og dette stykket her, for meg, så ble det litt for lite dynamikk i det. Jeg ble ikke like fengslet og interessert som jeg ble første gangen. Tusen takk skal du ha. Dette er liksom en sånn øyeblikk i livet, tenkte jeg, som står litt sånn stille. Hadde en utrolig fin opplevelse. Så, tusen takk. Tusen hjertelig takk for deg. Vi ses etterpå. Vi ses etterpå. Tusen takk. Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge. Eller se med på Discovery Plus her. Eller på YouTube her.